Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på norsk forhistorie, og innenfor da et kjerneelement som vi kaller naturressurser og bærekraft. Vi skal gjøre rede for viktige endringer i hvordan mennesker har skaffet seg mat og brukt naturressurser, og vurdere betydningen av dette for mennesker og et bærekraftig samfunn. Hvem var de første menneskene i Norge? Det vi vet av spor er at det var mennesker i våre distrikter da, som er omtrent 11 000 år gamle. Og de kan ha kryssa det som kalles Nordsjørenna, som er knytta til et land som ikke er her lenger, som vi kaller Doggerland. De kan ha kommet landeveien via Danmark og Sverige, for der også var kysten isfri på denne tiden. Eller en tredje mulighet, at de har da kommet østfra og vandret inn i Nord-Norge fra det som i dag er Russland og Finland. Her ser dere det som da på en måte var Doggerland, og da snakker vi om denne norske renna da, som kan mulig gjøre at folk kan reise over der, spesielt hvis det er islagt. Disse menneskene, altså jegere og samlerne uansett, de levde da levde nomadisk. Altså, de bevegde seg etter bytte. Det er viktig å få med seg da, at havnivået sto en del høyere i dag. Og det var jo der det var isfritt langs kysten som disse menneskene oppholdt seg. Men det er klart, etter hvert som isen går tilbake og klimaet blir varmere, så trekker man for så vidt da inn i skogene etter vilt. Hvis dere har mobiltelefon med scan, så kan dere skanne koden her, så vil dere da få en tilgang til en sånn simulering av istiden, den siste istiden, og hvordan det ble isfritt. Nå skal vi se en film om steinalderen. Den siste istiden tok slutt for ca. 11 000 år siden. Store deler av Nordsjøen var da tørt land. Bare Norskerenna skilte Norge fra kontinentet. Det var på denne tiden de første mennesker kom hit. Hele kysten, fra sør til nord, ble tatt i bruk i løpet av svært kort tid. Kanskje ikke stort mer enn 100 eller 200 år. Etter at trykket fra de enorme isbreene var borte, hevet landet i nord, Skandinavia, seg sakte, mens smeltevannet fra breene førte til at Nordsjøkontinentet Doggerland igjen forsvant i havet for ca. 7800 år siden. Forutsetningen for steinalderen var steinteknologien, det å kunne bearbeide stein til skarpe skjæreredskaper og pilspisser. Flint var det viktigste råstoffet for redskaper. Flintknoller må ha blitt fraktet hit sørfra med isen, da det ikke finnes i den norske berggrunnen. Lokale bergarter som grønnstein, diabas, kvarts og rhyolitt ble derfor også tatt i bruk. Skinn må imidlertid ha vært det viktigste råstoffet for å kunne overleve her i landet. Skinn ble brukt til klær, telt, båter, tauverk og en rekke andre ting. Menneskene levde som nomader, i små omvandrende familiegrupper, og landet var skogkledd og rikt på vilt og fisk. Gjennomsnittstemperaturen var noe høyere enn i dag. Teknologien og den kollektive levemåten endret seg lite i tusenvis av år. Den store mengden dansk flint til redskaper viser at man allerede da hadde vidtrekkende kontaktnett sørover. Det var også sørfra vi etter hvert fikk nye impulser og mennesker med kunnskap om jordbruk.
For omkring 6000 år siden endret levemåten seg gradvis mot husdyrhold og etter hvert jordbruk. Dette var en langt mer tidkrevende livberging enn jakt og fiske, og ble trolig først tatt i bruk av ren nødvendighet når klimaet ble kaldere og det ble mindre vilt i skogene. Skogen ble ryddet med ild, og folk begynte å bygge permanente hus og ble bofaste. Den kollektive jegerkulturen gikk over til en mer hierarkisk kultur, hvor det å eie land ble viktig. Overgangen til jordbruk la grunnlaget for en kraftig befolkningsvekst, som skapte behov for lagring og distribusjon av overskudd, for organisering og spesialisering av oppgaver, utvikling av bytteøkonomi og etter hvert etablering av landsbybebyggelse. Steinalderen i Norge sluttet da man fikk kunnskap om metallteknologi, bronsestøping, for ca. 4000 år siden. Jordbruket i Norge oppstår jo gradvis. Vi sier at i omfang så snakker vi om 4500 år siden. Det var ikke nødvendig sånn at man ville drive jordbruk. Det tvang seg for så vidt kanskje litt frem, fordi jordbruket krever kunnskaper om mye, høy arbeidsinnsats og langsiktig planlegging og sikkerhetstiltak mot tyver. Så hvorfor det skjer, er mange som spekulerer i. Det kan være, spesielt i Sør-Norge, at kaldere klima gjør at det blir mindre vilt, og da trenger man en mer sikrere matkilde. En medvirkende årsak kan være at mange hadde kunnet leve relativt bofast, selv om jegere og sankere takket være de store ressursrikdommene fra både havet og skogen. Altså det var nok av vilt, men kanskje klima endret da de betingelsene. Hvis vi går til nord, så er det langt vanskeligere, altså i Nord-Norge. Så vi har nok spor av jordbruksdrift tidlig, men det var nok for kaldt til å dyrke jorda sånn permanent og gå over til å bli jordbrukere. Forskere mener at mye av den samiske etnisiteten ble til i det første årtusen etter Kristus, da noen begynte å dyrke jord, mens andre fortsatte å livnære seg på jakt og sanking. Altså, det er det som på en måte legger grunnlaget for da, den samiske kulturen i nord. Hvis vi går da til jegerne i nord, eller jegerfolket, så har vi da spor av samer fra tidlig jernalder. Hvilke spor har vi? Jo, vi har da ulike gammer og trankokeri, altså utvinning av tran fra fisk. De flyttet etter ressursene. De kunne fiske og sel og hval og annen fisk ved kysten. Og så trakk de kanskje da innover i andre perioder og jakta da rein og småvilt. Vi har spor og kilder på at ulike fangstgroper da var det som samene brukte til å fange rein. Senere så blir disse reinene gjort til tamrein og blir brukt da som matkilde og som trekkdyr. Det vi antar, i hvert fall sett med mer sånn kulturelle øyne, er at det samiske folk levde i harmoni med naturen. Og naturen var på sett vis besjelet. Og en del offersteiner hadde da religiøse og symbolske funksjoner. Og her ble det utført ofringer som på en måte skulle være da harmonien med da naturen og det guddommelige i naturen. Nå skal vi over i jernalder og se en animasjon om jernalderen.
Jernalderen starter da jern fortrenger bronse som hovedmateriale for redskaper og våpen. Dette skjer ca. 500 før Kristus her i landet. Jernet kunne, i motsetning til bronse, utvinnes lokalt, blant annet fra myrmalm, og var derfor både langt mer tilgjengelig og billigere enn bronse. Mangel på tinn førte også til at handelen med bronse fra kontinentet brøt sammen på akkurat denne tiden. Sumererne og egypterne benyttet jern fra meteoritter allerede rundt 4000 før Kristus. Metoden for utvinning av jern ble imidlertid først oppdaget i Armenia, ca. 1500 før Kristus. Jern er form- og smibart og har høy styrke. Det var billigere enn bronse og ga bedre redskaper. Mer effektive redskaper effektiviserte jordbruket og skogryddingen. Våpen av jern effektiviserte også krigføringen, og sverd og øks av jern ble nå standard våpenutrustning for frie menn. Romerrikets ekspansjon ga tilgang til prestisjegjenstander fra sør, og den økte handelen ga grunnlag for makt og rikdom, og økte forskjellene i samfunnet. Skandinaver tjenestegjorde også i den romerske hæren, og slik fikk nordboerne kjennskap til andre skikker og organisasjonsformer. Vi ser nå framveksten av storgårdene til stormenn og småkonger. Både våpen og klesdrakter ble influert av Romerriket, men både dekor og utforming var fortsatt i tråd med det lokale formspråket. Innen byggeskikken beholdt man imidlertid sine gamle tradisjoner med stolpebygde langhus av tre gjennom hele jernalderen. Som følge av presset ved Attila og hunnernes invasjon fra øst på 400-tallet, ble germanske stammer fordrevet vestover, og vi får nå store folkevandringer i Europa. På denne tiden bryter også Romerriket sammen, og maktforholdene i Europa endres. I et samfunn uten skriftlige kilder er arkeologiske funn vår viktigste kilde til jernaldermenneskene. Graver forteller om enkeltindivider, deres status, rikdom, kjønn, håndverk og deres dødsforestillinger. I graven fikk de døde med seg alle sine personlige eiendeler. Kvinner ble gravlagt med sine smykker, menn med sine personlige våpen. Det vanlige var haulegging, og både kremering og ubrent gravskikk forekommer om hverandre hele jernalderen. Gjenstandene i gravene viser ofte en svært høy kunstnerisk og håndverksmessig kvalitet. Sporene etter gårdene forteller hva slags hus de bodde i, om dagliglivet, levemåten og gårdsstrukturen. Husene var bygd av jordgravde stolper, såkalte grindbygg, og som regel bodde folk og dyr under samme tak i hver sin ende av huset. Samfunnet var et klassedelt ettersamfunn, med både frie og ufrie menn og kvinner, og var styrt av lokale, jordeiende stormenn og høvdinger. Etten var kjernen i samfunnet, og bestod både av de levende og de døde, da forfedrekult var viktig. Kvinnene styrte husholdningene og hadde full arverett. I et kupert land med lange avstander var sjøen den viktigste ferdselsåren. I løpet av jernalderen blir også kjøl- og seilteknologien utviklet omkring 500 etter Kristus, og legger dermed grunnlaget for vikingtidens ekspansjon i slutten av jernalderen. I vikingtiden får vi de første gryende bydannelser, og vikingferder gjorde det mulig å samle seg nye rikdommer ved plyndring og handel. Med vikingferdene kom nordboerne i tettere kontakt med andre kulturer og impulser, og i løpet av 200 år ble den gamle norrøne samfunnsorden og religion gradvis fortrengt til fordel for nye europeiske ideer om kongedømme og kristendom. Litt ut på 1000-tallet ble landet samlet til ett rike, ble del av et større europeisk fellesskap og steg inn i en ny tid og en ny samfunnsorden, middelalderen. Som dere sikkert fikk med dere, altså spredning av jernteknologi, det sto, eller startet med hetittene i dagens Tyrkia, før 12.000 før Kristus. Men denne teknologien den utvikler seg da nordover, og når da de nordiske områdene med ca. 500 år før Kristus. Så da innledes jernalderen i Norden.
Bak dere så ser dere da et langhus og en sånn typisk jernaldersamfunn. Nå vil jeg at dere skal ta utgangspunkt i disse problemstillingene her. Altså, hvordan ble naturen påvirket i jeger- og samlersamfunnet, i overgangen til jordbrukssamfunnet og i jernalderen? Se hva dere får til av svar på det.